hvitløkssnacks. Kjøpt på Harrihandel i Sverige før koronakrisen. Kjempegodt. Nå når jeg sitter på terrassen og koser meg med en kallepils, satt han sammen med hvitløken. Så jeg vet hva hvitløk kan brukes til, også til snacks. Jeg spiser jo hvitløk som snacks. Det var ikke giganten, heter den ene hvitløken som snakket om i en tidligere video. Det var elefanten, heter. Jeg husker ikke hva de andre heter. Men de skal plukke jevnt av hele tiden. La et blad alltid stå igjen, sånn at han ikke dør planten for tidlig. Det skal høstes i august, vel? Juli og august, når bladene visner. Det hestene står og tar i vare på de løkene. Så sår en etter et fedd, så skal det komme opp en løk. Vi gjorde en feil, så en av de sådde liksom hele løken. Vi må se på dem det, men de fledde. Andre sådde liksom fedd da. Så man lærer så lenge som man lever, eller omvendt. Og den ser ferdig utlært, det er ikke utlært den, men ferdig.